Hallo, ja. Hei. Ja, først og fremst så skulle jeg bare ville ønske å si velkommen til alle sammen. Og håper at alle tok seg hit uten noen store skrammer. Og bare si at det betyr veldig mye å kunne dele denne dagen sammen med alle sammen her. Og spesielt takk til alle dere som har hjulpet min kjære mor med å skape denne festen her for meg. Vær så god. Ja, så får jeg vel legge inn pappa også, selv om han har vært mindre delaktig. Neida, han har tjent pengene til det her. Nei, fordi det er vel akkurat denne dagen som alle norske kids går og snakker om. Men svensk som jeg er, så har jeg vel aldri liksom helt skjønt greia før nå. Men må jeg ærlig si at nå når jeg har skjønt greia, så har jeg selvfølgelig tatt noen forberedelser. Så jeg var jo på butikken i går og kjøpte barberhøvel og proteinpulver. Så våkner jeg som en stor hunk med fullt skjegg. Ja da. Men helt ærlig så føler jeg at det er noe som mange glemmer med den dagen her. Så svensk som jeg er, så går jeg nå over på å prate svenska. Takk. Ja, för att det är ju så här att den här dagen är ju lika mycket en start för mig som det är en avslutningsfest för mina kära gudföräldrar. Ja, egentligen när jag väl säger. Nej. Så Silla och Kalle, nu har ni faktiskt inte plikt att ringa mig varje kväll och ta nattbön. Jeg har sett det såklart ikke stopp for alt det her nye for meg, for det hadde jo faktisk vært kul å se med en bibel noen gang. Men seriøst så skulle jeg faktisk vilja si takk for allting ni har gjort for meg under min oppvekst. Det betyder mycket. Du får gjerne se du til Karl-Ope. Og så det självklart många andra också skulle vi tacka. For eksempel Helene og Jonas og Ingrid og Henning, som alltid har vært like engasjert og ivrig til alle mine 1000 breakdance-forestillinger i alle 1000 sture hjem. Jeg må jo faktisk få lov til å si at å se tilbake på det har vært utrolig flaut, men vent, det var svenska nu. Ja, det var svenska nu. Du får se til når du byter språk. Ja. Du på svenska nu. Ja, og da skulle jeg bare vilja si takk til farmor og farfar for å alltid ha lært meg under min oppvekst at man skal äta all mat. Og at sushi ikke er mat. Eller Felix som er såpass sterk og fortsetter å være min beste venn, selv om han alltid blir knust i FIFA. Og så har pappa da, som alltid åkt med meg i slalombakken når jeg var liten. Även hur sakta det har gått. Men som tur är så är det jag som står nere i backen och väntar nu för tiden. Eller Stina som bara är där när rastlösheten slår in och jag trenger ett mobboffer. Lägga allting på. Ja. Och så min kära mor, mamma, muttern för Kalle vi. Som alltid där och frågar hur skoldagen har varit eller vem som har blivit par efter sommaren. Det är väldigt betryggande att ha dig här. Ja. Och så här skulle jag faktiskt kunna hålla på hela dagen. Men det har vi dessvärre inte tid till. Nu är det på norska, Håkan. Jeg ønsker jo bare å si at det føles utrolig betryggende og fint at alle dere er der for meg. Og at uansett hvordan det går i livet, så kan jeg vende meg tilbake til en bamsekveld hos hver og en av dere. Og jeg vil kjapt bare takke alle for å skape minner, opplevelser og erfaringer for meg å ta videre med meg ut i livet. Fordi selv om jeg nå skal ut på videregående og så videre, så er det faktisk dette her og dere som jeg tar med meg på harddisken. Så dere er ikke glemt. Slapp helt av.
Men dere, nå begynner jeg faktisk å bli ganske sulten, og det er dekket for et måltid. Så internasjonal som jeg er, så har jeg tenkt å ta og presentere maten på spansk. Wow! Nei, til mat. Nei, men til mat så blir det i hvert fall tapas med masse forskjellige småretter som spanske kjøttboller, focaccia, hvitløksbrød, oliven, hvitløk og paprika, skinke med melon og lakselefser, potetsalat, roast beef, chirimanet, scampi, asparges med skinke, kyllingspyd, innbakt scampi, ostefat, fylt paprika, chorizo-pulse, chilibarnet kylling, salat med fetaost og diverse sauser. Og til maten så kommer det til å serveres både rødt og hvitt vin, og øl til de som ønsker det, og så finnes det brus og alkoholfri til barna. Og vann står på bordet. Men før vi hugger inn på maten, dere, så ønsker jeg å ta en skål for Silla og Kalle, for deres gode arbeid som fadder i mange år. Og for at alle tok seg tid til å komme og feire denne dagen med meg. Skål! Skål! Så da, hvis dere lengst ned har lyst til å starte å forsyne dere, så velbekomme! Applaus.